Nå tror jeg rett og slett at vi skal få høre litt blues av Bjørn Rønning, The Blues Cats. Jeg er Geir Løken. Og jeg er Øyvind Myklebru. Og sammen så spiller vi blues i bluesbandet The Blues Cats. I got the blues, baby. Oh yeah, baby, I got the blues. Woo! I got the blues so bad, honey. Oh yeah, I really got the blues. Men det som er problemet med bluesen, det er at folk flest, de ser jo ikke maggen i bluesen. Nei, de sier at melodiene kan høres litt like. Men dem som sier det, dem har ikke fulgt med timen. Munnspill, det er jo sentralt i bluesen. Og det er jo en fordel at tonene spiller på munnspillet harmonerer med tonene spiller på gitaren. Men det er ikke noe must. Det er enkelte som har stilt spørsmål rundt troverdigheten vår i teksten. Ja, men jeg mener jo det at selv om jeg er født og oppvokst på Notodden og lever av å leie ut garasjer, så betyr jo ikke det at jeg ikke kan føle meg som en 80 år gammel svart slave som har levd hele livet av å plukke bomull. I've been sweating in the sun, little baby, and I ain't getting any money. I've been working out here in Notodden, I got a pain in my back. Why do you give me that look, little mama? Is it just because I'm black?